for å svare på et par spørsmål. Jeg fikk ikke så veldig mange spørsmål til spørrerundetingene, men det går bra, for da mindre å gjøre. Yay! Jeg gjør det med Emran. Ok, først så fikk jeg 3 spørsmål fra Nugg, med 2 ender. Nugg. Er du en veldig sosial person? Til tider ja. Av og til så blir det for mye folk rundt meg, og det er ikke jeg så fan av. Av og til så går det greit. Men ja, jeg liker å være med folk og snakke med folk, så ja, teknisk sett. Hvordan høres det ut når du ler? Jeg har ingen plan om å le for nå. Det er litt dumt å bare sitte og le på rommet sitt, ikke alene. Altså ikke selv om jeg gjør det hele tiden. Men ja, foretrekker du sauer eller kviser? Merkelig spørsmål, men sauer. Alle har geiter, men ikke. Ja, det var det hundespørsmål. Neste spørsmål er fra Knivtes. Altså en topphemmelig person. Hva liker du best med perler? Det jeg liker med perler, er at du kan gjøre hva du vil med det. Du kan lage hva du vil. I tillegg er det avslappet å bare sitte helt alene på rommet sitt, masse musikk. Perler, bare la alle tankene bare forsvinne. Det er koselig. Og tyder du perler en 3D-boks? Ja, det har jeg faktisk tenkt på. Men jeg vurderer å feste det sammen med lim, og ikke sånn at du fester det med perler. Fordi jeg føler det med lim. Så jeg har tenkt å kjøpe lim når jeg får penger, og så skal jeg prøve det. Ja. Neste spørsmål fra Braver Speech. Har du noe kallenavn? Nei. Jo, nei. Jeg har hatt masse kallenavn før. Jeg har hatt kallenavn før. Blant annet Makrell og Karamell og Mary. Det var da 8.-7. klasse ish. Men sånn sett så tror ikke jeg har noe kallenavn nå. Vet ikke. Hva skal til for at du leser en blogg fast? Det var det da. Det er vel egentlig ingen blogger jeg går inn på hver dag fast og sjekker. Ingen sånn faste. Jeg søker aldri på en blogg hver dag. Men alle de jeg er venn med på blogggruppa nå, det kommer opp sånn, der nede. Det kommer opp sånn, blogg. Han har skrevet det og det, og hun har skrevet det og det, og ja. Hvis det er sånn noe som interesserer meg, så trykker jeg på de. Og jeg blar gjennom de ganske mange, så kan jeg bla igjen. Så, ja. Jeg leser de jeg er venn med. Og ja, det svarte vel teknisk sett på det neste spørsmålet også. Noen blogger du leser fast? Både ja og nei. Det er ikke mange på min kul. Det er rosa, med Hello Kitty på. Yay! Jeg har sånn sett ikke noe mer å si, tror jeg. Nei? Ok, greit. Skal vi se om det er noen hjemme? Ja, det gjør jeg. Det var jo faktisk noen hjemme, som for øyeblikket sitter i en tommannsskål. Dere fikk såpass få spørsmål at jeg kjører i gang litt skorpioner i. Her er det skorpion nummer 2.